det er ikke bra det. Veldig fint at du begynner hos Vikingpodden, ja, ja, ja. Det setter jeg pris på. Det ble ett poeng. FKH feirer det som en seier. Føles det som et tap for deg og dere i dag? Det gjør det, og jeg skjønner godt at de feirer det som en seier, for de tipper jeg egentlig fulgte planen til punkt og prikke og fikk kampen inn i denne ruta de ville. Mm. Ja, hva er det med FKH? De to, altså i fjor tapte vi året før en kjedelig 1-1-kamp. Det er alltid tøft med FK. Hva er det som gjør det? Nei, det er jo Vestlandsderby og tøffe kamper mot de. Samtidig så hadde vi spilt opp mot vårt beste, så burde vi slått de, men vi var rett og slett ikke gode nok i dag. Mm. Og du har jo hatt en innholdsrik landslagspause. Du har vært i landslagstroppen og ble skadet. Kan du fortelle litt om det som har skjedd siden sist? Nei, altså, jeg var jo med de første dagene, men da var det egentlig restitusjon. Og så på onsdagen så kjente jeg at det er null sjans at det går. Heldigvis så klarte jeg å bli klar til denne kampen. Selv med bare én trening så fikk jeg fullført denne, så håper jeg at neste uke går bra. Det er jo viktig for innspurten. Vi har jo fortsatt alltid våre hender, men nå reiser vi opp til Kristiansund neste helg. Hva inviterer de litt inn, og med tap der så ser det kanskje tøft ut. Hvordan skal dere? Ja, nå får vi fordøye denne kampen her, og så får vi tenke på Kristiansund og de andre etterpå. Samtidig så er det viktig, tenker jeg, å se litt på tabellen også, og når du skal møte de, så er det i hvert fall viktig å ikke tape, tenker jeg. Hva kan du si litt om Stian Refvik? Stian, han gjør en solid jobb med alt mulig, så du trenger noen sånne i klubben, og han har jo vært her skamlenge, så det er en utrolig fin mann. Så var det en feiring i byen i dag for de som hadde vunnet gull i 91 og 2001. Jeg vet at du allerede er veldig motivert for å vinne noe med Viking, men hva gjør det for dere spillere å se at det skjer sånne ting da rundt klubben nå? Nei, altså, vi visste jo at det skulle bli feiring av de og masse folk og så videre nede i byen. Og selvfølgelig, jeg som er fra området, jeg har jo lyst til å vinne noe med Viking, og det betyr ekstra mye. Så du håper kanskje om 30 år så... Ja, jeg håper at jeg kommer til å ha vunnet et eller annet med Viking før jeg legger opp, ja, uten tvil. Det er bra, da sier jeg takk til deg, så skal du få lov å ta rekker før du går hjem. Takk. Selv takk.